Da skal vi se på en teknikk som vi kaller for utvidet side. Den brukes til å skjule informasjon. Består av for eksempel 2 tekstbokser. Her er ordet protein og litt fakta om protein. Merker begge boksene, går på nedtrekksmenyen og velger grupper. Og de kan da puffes ut til siden, sånn at bare deler av objektet er synlig. Til slutt kan man merke alle 3 boksene og velge lås tillatt flytting. En annen måte å skjule og avdekke informasjon på er ved hjelp av viskelære. For å lage dette blekket velger man penn, går så til egenskaper borte til venstre, velger dråpetelleren, klikker på den fargen man vil ha, og til slutt velger man tykkelse på pennen. Nå gjør jeg den ekstra tykk, så det går raskt å skjule teksten bak. Denne teknikken kan brukes for å skjule tekst, og kan også brukes for å skjule svar eller annen informasjon. Ønsker du kurs, besøk oss på våre nettsider smartskole.no og smartboard.no.